Nå er vi på med igjen. Ja. Vi nå I en helt vilt fremmed manns hjem I Stavern. Mm. En som heter Tom Inge. Ja. Tom Inge ikke her. Nei. Vi har fått lov til å låne huset hans, fordi vi trenger et slags skalkeskjul. Mm. Snart så ringer det på døra her. Det en 12 år gammel gutt som heter Herman, som tror han skal kjøpe en stol som søsteren hans ønsker seg til jul. Mm. Men det jo ikke noen som selger en stol her. Men det hans største frisbeegolf-forbilde som åpner opp døra. Det blir gøy. Det blir skikkelig gøy. Shit, ah, nå jeg sånn at jeg kan ikke snakke. Du nervøs, Peter? Ja, men jeg merker at jeg blir ganske nervøs. Hei, Herman. Du som for å hente stol? Ja. Vi har ikke noe stol, dessverre. Men noen disker her, som vi lyst til at vi skal få, så har vi jo hatt en sånn Innova drømmedag, hvor folk kan nominere. Jeg har sett det. Der har du blitt nominert, så jeg veldig lyst til å møte deg og ha deg med på en runde på Stavern I dag. Har du så blitt på det? Veldig gjerne. Perfekt. Så kom opp og se hvilken disker du får, da. Så kult. Så moro. Kjenner du Peter fra før, eller vet du hvem han Peter Lunde, ja. Helt klart. Satt mye på videoene. Kult. Høres det bra ut, eller? Ja. Kult! La oss stikke bort og spille. Du har hatt, som du lurte på om du skulle skrive om Peter? Nei, vi skulle skrive om noe man var interessert I. Ja. En liksom kjendis eller en sport eller liksom gaming eller noe. Ja. Og da prøvde jeg å skrive om Peter. Hadde du trodd at noen skulle skrive oppgaven der? Aldri trodd, men wow. Åh, oh, det deg! Hallo! Ja, det helt riktig! Hei, fett! Ikke du fra Guru? Jo, stemmer. Du sponsa? Jeg også sponsa Innova. Så du ganske god? Han tre ganger Norgesmester. Ganske fint uten nå, da. Ja, helt perfekt. Har du spilt med Peter Lunde? Mhm. Har du spilt med Peter Lunde? Ja, Peter Lunde. Er det Peter Lunde? Ja. Oi! Oi! Hva du sa for nå? T-bird. At det favorittdisken din? Ja. Hvorfor det? Jeg liker... Jeg synes at jeg både kan få til å fly langt og litt kort. Mm. Det litt bra disk. Så du prøver å kaste kort inn mellom også? Ja. Det som skiller de beste fra de neste beste. At de kan kaste hardt, men også følsomt og svagt. Ja. Mm. Nydelig, Herman! Go! Wow! Ikke det helt perfekt?
nydelig. Du er kjentlig. Takk. Ja, der da. Koster deg. Takk. Koster deg, god runde. Ja, det derfor vi står og venter, for vi ser at han kommer til å eise meg. Å, fy. Wow! Det her høyt nivå på, altså. Hvor mange runder tror du at du har på denne banen her, da? Over 300. Over 300? På et år? På et år? Ja. Det sjukt. Det dedikasjon. Så gøy det jo, da. Jeg egentlig ganske glad i han der Stavern du satt og ja, Igo mot meg igjen. Har du noen forbilder av de internasjonale spillerne, Petter? Så veldig inspirert av, Macbeth og Igo, egentlig. Og Isaki også, for så vidt. De aller beste, da, egentlig. Er det noen du har prøvd å etterligne liksom, teknikken til, eller stilen til, liksom? Ja, altså, da jeg begynte å spille, så var jeg super obsessed med Will Shoestrick. Back in the day, så da hadde han en ganske perfekt teknikk. Det var da han plukket et par sånn justitiesi på rad og sånn, da? Ja, da var han så bare, han var så sjukt clean. Så jeg prøvde å etterligne teknikken min etter det, da. Putteteknikken din, da, den er jo litt sånn særpreg, da. Ja, den er også ganske heavy inspirert fra en spiller, som kanskje ikke så mange har hørt om, men Alex Geisinger. Oi! Han hadde en periode hvor han strøller putta. Så synes jeg det så sykt lett ut, så jeg ville prøve det selv. Og så har jeg bare holdt med det. Så det greit ut? Og så ekstremt fint ut, faktisk. Takk. Kan du beskrive en perfekt dag med frisbeegolf da, Petter? Det er egentlig ikke så nøye hvem som er med og spiller, føler jeg. Ja, det er samme man spiller med, altså så lenge man spiller frisbee med en andre, så deler man samme lidenskap. Og da har man liksom fett. Man gjør det man liker best. Alle sammen. Men da er det så opp tidlig å spille discgolf. Egentlig hele dagen. Nesten så mye at du glemmer å spise og drikke. Bare kaste. Det er min drøm i dag. Kjenner du deg igjen i sånn som Herman har hatt det de siste årene da, når han sier han har spilt 300 runder på Stavern? Kjenner du deg igjen i den følelsen her, liksom? Ja, absolutt. Jeg husker. Fremdeles? Ja, på en måte. For det er en stor del av meg som fremdeles vil spille 300 runder i året, men så kan man ikke alltid det. Nei. Men kjenner meg godt igjen i det, og husker at jeg var sånn selv. Ja. Altså, folk trodde jeg bodde i telt, liksom, på banen i Skien. Så, ja. Ja da, hurtig! Hva er den største 10-nummer siden, ja? Kjempekult! Ja, veldig! Sånn er det hver dag i Stavern. Bare så det, for dere som ikke er herfra. Drømmedag. Her, ja. Går det da. Wow! Rått, Herman! Er det noen du har lyst til å sende en hilsen til, eller? Onkel Kevin. Han har egentlig fått meg opp opp inn i discgolf, og han tar meg på banen og spiller metrik som det er sånn. Så, ja. Onkel. Fin fyr. Bra onkel. Ja. Veldig fin fyr. Og pappa. Dere holder på å lage film der også, ja? Vi har sånn Stavern juniors, vi legger opp masse ting der.
Hei, så bra dere gjør det. På Instagram? Ja. Fy søren, så lurt at dere gjør det. Ja. Du har på Stavern Junior, så har vi bildet av sånn der rød bakgrunn med sånn svart grunn på. Stavern Junior. Follow that. Har du det bra, eller? Hæ? Har du det bra? Ja, helt. Wow! Wow! Helt rått! Dagens kast. Jeg synes at det har vært veldig gøy å spille med dere. Så tusen takk. Det er frekk linje, ass! Jeg tror jeg så de i hvert fall i går kveld, og en gang før det da. Drømmedag-innspillingen, ja? Ja. Rakk du å tenke at du skulle ønske det du fikk en sånn dag, eller? Ja. Så bra! Og det tok jo ikke lang tid, ja? Nei.